Good morning, day 2 på turné. Da våkner man i Hermar. Vi skal ha en ekstra konsert her i dag, og da ble jo hele jobben gjort i går med å rigge scenen opp, og vi slapp å pakke den ned. Så da får vi en sånn type dag der jeg kan finne på noe annet på dagtid. Og det pleier å være litt gøy, for det er jo det som er krydderet. Høydepunktet skal være konserten, så vi er da krydret dagene med noe annet. Så jeg skal faktisk på en fotoshoot med en som heter Kim, som tar noen kule bilder her i, når jeg er i Hamar. Da skal det være med i kjerke, og vi skal inn i kjerke og prøve både orgelet og ta noen bilder. Det er Life on the Road med så får vi se hvordan det blir. Frokost er jo også big deal på turné. Det har ikke jeg gjort enda. Jeg håper jeg finner noe bra. Bare ut på kafé, finne frokost. Da det, blir det jo litt sånn Hello Cleveland en gang. Nødutgang. Oh. Ja. Her da. Jakten på frokost. Det er en av de hovedtingene vi holder på med på turné. Jeg tror jeg har funnet en. Tenker jeg fant perfekt juice, kaffe og omelett. Rockefrokost. Her er det åpne mye. Herlig. Dagens første kaffe. Da er jeg fresh og klar til å bli med på en fotosession. Med han Kim oppe i og rundt ei kjerke. Eller bare ville må hukke opp med han. Se hvordan det blir i det fine været. Spennende. Si hei til Kim. Hei, hei. Det er fotografen. Ja. Så da har jeg hoppet i bilen og skal på fotoshoot, som jeg har lovt. Yes. Jeg har annonsert at vi skal gjøre dette igjen. Ok. Så, men først, vikingskipet var det, altså? Ja, vikingskipet. Det må vi få ut. Vi er jo i Skøytebyen. Ja. Og nesten OL-byen. Ja. Jeg har meg jævlig sånn forbannet fordi de ikke fikk OL. Skal jeg være forsiktig med hva jeg sier her, kjenner jeg. Men jeg tror ikke, vi fikk jo mye OL hit. Ja. Fikk jo mye skøyter, ishockey, isdans. Og så har det jo sikkert vært full aktivitet. Etter de 14 dagene med OL i 1994, ja, så har det jo vært egentlig lange køer og masse opplegg på alle idrettsanleggene hele veien etterpå. Ja, ja. Sånn, da er vi på plass med kjerke. Hva heter kjerke? Vang kirke. Vang? Vang kirke. Vang kirke. Mm. Fint. Kjempefint. Fint vær. Mjøsa der ute. Stille på kirkegården i dag. Ja. Men vi skal inn og både spille litt og ta bilder. Det er bra kontor. Rigg opp kaffe og internett her. Og så orgel. En liten lysekrone. Ja, ah, perfekt. Impressive. Ja. Digg å teste orgel, men jeg vil ikke spille for mye på det. Jeg er redd at det går sånn poltergeist og spøkelse i dette. Jeg skal jo få være i fred og spille sine vante salmer. Man må ikke ødelegge dem med sånn der kantet rock. I moll? Ja, det går for så vidt. Det har jo gått mye moll også i kirke opp igjen. Fint vær.
ja, nærmest ferdig fotosession. Inni kirka, veldig fint. Når klokkeren ikke liksom orker å ta turen opp i tårnet eller bak, bare sånn, åh, i dag gidder jeg ikke, for det var ute i går. Ofte er jo på søndagen at den må ringe nå. Da lagte de en, så kan vi lage en på bakkeplan. Ja, that's it, da var vi rundt. Da var vi rundt, da er vi tilbake i start. Hva er det vi har tatt bilde til egentlig, det lurer jeg jo på. Jo da, det er jo et prosjekt som jeg holder på med. Og det er jo så hemmeligt. Åh ja. At det kan ikke gå ut på internett. Nei. Nei. Bra. Men det var kjekt at du ville være med, ja, og spille litt og få tatt noen fotos. Ja, hyggeligt. Så lykke til med det hemmelige prosjektet. Takk for det. Og en liten guide tur også. Ja. Hamar rundt. Ja. By car. Og så var det tilbake på soundcheck. Og sånn går det i dagen. Så da er vi happy med å få et god... Fikk tak i god frokost, vært på fotoshoot, fått spilt litt kirkeorgel. Og så tilbake til soundcheck. Og do it all over again. Jeg husker hatten med gullstøv. Ja, jeg tenker det var en fin dag i Hamar. Så får vi se en ny dag i morgen. Ciao!